spill. The way around, one. The right way around. Two, one. Gutta. Nok en gang så har vi fått en klage fra vår eminente Håvard Gressum Antonsen, som lager musikken til, til samspill. Jeg har vært sammen med han i forrige uke, og nå sa han igjen: gutter, dere synger for mye. Ja, vi synger for mye. Ja. Men, og han sier det er bare morsomt for dere å høre på, ikke for noen andre. Nei, men sånn går det når du har absolutt gehør, og alt i livet. Han går rundt i et musikal helvete. Så vi kan ikke tenke på deg, Håvard. Vi kan ikke tenke på deg, Håvard. Vi kan ikke tenke på deg, Håvard. Nei, vi kan ikke tenke på deg. Ja, ja, ja. Hjertelig velkommen til Level! Hjertelig velkommen til Samspill! Level halv hundre, med andre ord, jubileum, det er level 50! Hva, Stian, hva er 3x3? 3x3, det er 9. Og Simon, hva er 5x8? 46. 5x8? Jesus. Hva er 5x8, Simon? Er ikke det 40? 40. Det er 40, ja! Ja! Og hvor mange personer mangler vi i studio? En! Med andre ord, hva blir alle disse tallene til sammen dere sa nå? 50! Ah, 9 pluss 1 pluss 40 er 50. Vi er i dag tre i studio, for det kommer etter hvert en special guest. Ja. Som vi ikke skal... Skal vi si hvem det er? Ja... Nei, altså, vi lar det ligge litt. Ja, men skal vi også bare sånn gå litt bak... kulissene? Bak kulissene, fordi grunnen til at gjesten ikke er på plass nå, er fordi vi har litt dårlig tid når vi spiller denne episoden. Ja. Så vi måtte egentlig bare begynne. Ja. Og så håper vi at han kommer da. Ja, det kan jo være at episoden er ferdig, og så har ikke gjesten kommet. Nei. Det kan være. Ja. Og så har det jo vært litt sånn det siste. Vi fikk jo ikke gitt ut podcasten forrige uke. Nei. Fordi at vi alle har vært rett og slett for travle. Ja. Simon, du har hatt et utdrikningslag. Ja, det er i forrige uke. Takket være min forlover, Stian Gulli. Ja. Yes. Tusen takk, det var veldig hyggelig. Det var veldig hyggelig å lage det også. Jeg var der også. Det var en gøyal dag. Dere gjorde en ting som jeg irriterer meg så jævlig over at ikke jeg fikk vært på, fordi jeg måtte gjøre en jobb på formiddagen. Yeah. Det var at dere var oppe på, hva heter stedet? Fangene på fortet. Yes. Nå synger vi for Håvard, ja. Synger litt for Håvard. Synger for Håvard, ja. Fortell, hvorfor er det så fett? Vi har jo tidligere i episoder snakket om sånne escape rooms, som er jo sånne utfordringer man må løse i lag, sånn man skal komme seg ut en dør. Men Fangene på fortet er jo da basert på dette TV-programmet, fra 90-tallet til 2000-tall, hvor man drar til Fort Boyard i Frankrike og skal løse... Ja, egentlig små escape rooms som blir låst inn i et rom. Og så må man skjønne hva oppgaven handler om, som enten er styrke, eller matematikk, eller logikk, eller veldig, la oss være ærlig, veldig mye av Fangene på fortet i Nydalen handler om å trykke på knapper. Det gjør det, det gjør det altså. Men er det gøy? Er det gøy alle knapper å trykke på? Kjempegøy. Det var veldig gøy altså. Ja, vi var der i halvannen time, og vi fikk over 1000 poeng, som gjorde at vi fikk også tilgang til VIP-rommet. Ja. Hallo! Men... Koden var bare 2323, så hvis dere er der, så kan det bare... Spoiler! Spoiler, Simon! Men pro-tip, 2323, men vi kan også si at dersom du ikke har løst de andre rommene, så kommer du ikke til å skjønne hva du skal gjøre inn i VIP-delen. Nei, det gjør ikke det, altså. Og så avslutta vi jo kvelden, for det var jo jeg med på. Da var vi jo på wrestling, og det er jo en av grunnene til at jeg er litt hes. Det er over en uke siden, og jeg er litt hes. Ja, jeg kjenner det selv, ja. Ja, jeg tror lenge siden jeg har hatt det så gøy på noe jeg vet så godt bare er piss. Ja, men det er jo det. Jeg har snakket med mange om dette her, fordi folk har jo spurt hvordan var det på utrykningslaget. Og så har jeg har alltid vært litt, sånn, litt flau for at jeg liker wrestling. Ja. For det er jo litt sånn flaut. Ja, ja. Jeg bortsett fra når jeg er sammen med Stian, eller vi er sammen med... hallo? Arnstein, som vi sier, rest in peace, du er ikke her. Eller Kim, rest in peace, du er ikke her. Vi samles jo ofte hos Arnstein for å se wrestling, og da er det, sånn, da er det kult, men når jeg skulle fortelle liksom, kollegaer og sånn om hva jeg hadde gjort, så, sånn, så var vi liksom på wrestling. Men så er jeg, så, det er jo bare teater, jeg er jo en teatermann, så det er jo bare, det er jo teater. Ja, det er det det er. Det er det det er. Arbeiderklasseteater, som egentlig alle burde få oppleve.
Jeg hadde jo brødrene mine der, de har ikke sett wrestling før. De har sånn ikke live. Og de storkoste seg. De lo og drakk øl og bua og heia. Ja, er... Men de visste jo det så gøy, for de visste jo ikke hvem man skulle heie og bue på. Det vet jo, vi kjenner jo ikke akkurat de norske wrestlerne. Nei, de men det var sånn, de hadde prøvd å heie på en heel, altså en ond karakter. Ja. Oi, nå ringer telefonen min. Og gjesten som kommer, han beklager, han her nå. Ja, da løper jeg henter. Ja, løp, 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 kan vi fortsette å prate litt om wrestling, vi. Jo, brødrene mine hadde prøvd å, da, å high-five en av de slemme. Ja. Og han hadde jo bare sånn, nei, fuck deg, og brølte dem og trua dem og sånne ting. Så de var sånn, ok, faen, de skal vi ikke, så kom jeg hei på han. Da. Men det som også var litt kult var jo den der, det var jo ditt eller vårt utringslag, da, ditt utringslag. Og så var det et annet, det virket som et utringslag, det også. Ja. I hvert fall var det en guttegjeng på venstresiden der, sånn. Det, de tror jeg bare var fans. Ja, de var bare fans, ja, for vi, det ble jo etter hvert en duell mellom oss og dem. Ja, for vi heide ofte på forskjellige folk. Ja, ja. Så hver gang de heide på noen, så tok vi de andre. Ja. Men det var litt sikkert, for alt det de sa var, søtt deg ned! Det var alt, altså. Da synes jeg vi var mer kreative. Ja, jeg husker ikke alt hva vi... Jo, det var en finsk du, og ettersom jeg snakker finsk, så fikk vi jo fikk oppmerksomheten hans. Ja, ja, for vi, hva var det vi sa til han? Sånn der, vi tror ikke på at du er... Vi tror ikke på at du har vondt og sånn, var det det vi sa til han? Ja, vi sa veldig mange forskjellige ting. Vi sa du lukter vondt, du tror ikke på karakteren din. Ja, vi sa forskjellige ting til han. Men det var ikke morsomt at han snakker jo ikke norsk. Nei. Men så var det plutselig en gjeng med finner, som var oss da, som satt på siden der og skreik inn, og det var gøy. Da koste vi oss. Nei, det var, altså det, jeg må si at det var stor stas, og beklager til våre lyttere som ikke fikk en episode forrige uke. Ja. Men samspillgutta, de offret en episode for å være rett og slett sammen. Rett og slett. Og før nå gjesten kommer, så skal vi jo ønske velkommen da til... Nei. Det er ikke gjesten vår som kommer. Hvem er det? Ha? Det er noe mye, mye verre. Nei. Å nei, her kommer han! Å nei! Nei! Stian Presthus! Hallois, nå kommer du perfekt inn i introduksjonen. Jeg skulle akkurat å si hjertelig velkommen til level 50. Jeg har sagt det allerede, men vi sitter jo, det har jeg glemt å si, som vi alltid gjør, nede i monsterkjelleren. Ja, ikke sant. Og nå er vi jo endelig fire stykk, så da kan jeg si hvem vi er. Skjæl, Ugotkap 1, Olli, med min venstre side, kosmetikkongen, Stian Gulli. Vi har Wikipedia-mannen, Simen Hovd, og nå Nemesis, Rassøl og alt. God venn. Og god venn. Stian Presthus. Ja. Velkommen. Takk for deg. Så kult at du kunne bli med i dag. Hyggelig å være med igjen. Ja, ja, du har vært med nå en gang, og på, ja, litt innom på en livesending, og vi har ringt deg en gang, men jeg husker. Ja, jeg føler jeg dukker opp sånn, med gjerne mellomrom. Ja. Ja. I dag skal jo episoden, litt fordi du er her også, handle om spill, altså TV-spill. Hvis man husker, eller TV-spill er jo et begrep, men hva skal jeg si dette riktig? Altså, jeg tror jeg kan si at liksom som Hugo på barne-TV før, det tror jeg vil løse mange floker når vi sier. Ja. Altså, spill på TV som er TV-spill. Ja, wow. Som blir spilt hjemmefra eller fra et studio. I gamle dager via telefon. Som også er TV-underholdning. Som også er TV-underholdning, ja. Og en av grunnene til at det kan være gøy å snakke om, er jo fordi du har både jobbet med det, ja. Og fordi at det nå kommer på TV-Norge, under programtitteren, hva heter det, Stian? Lost in Translation, holdt jeg på å si. Nei, Lost Expedition, Lost Journey. Nei, det heter Lost in Time, heter det. Lost in Time. Så det skal vi snakke litt om, men før det, så du bare blir med rett på den første spalten, kan du ikke det, Stian? Absolutt. Eller hvordan har du det aller først? Jeg har det fint. Du har det fint? Har du mye å gjøre om dagen? Ja, det har jeg. Godt! Så kan ikke, Stian, kan ikke du si kjør Jignett? Ja. Det kan jeg gjøre. Kjør Jignett. Samspill. Ja, det var Jignetten, det. Bra satt i gang, Stian. Tok jobben min. Vi skal snakke om hva som har skjedd i spillverden vår den siste uka. Da har jeg lyst til at du skal få begynne med vår gjest. Ja. Stian Rassøl Presthus. Ah, så hyggelig. Jeg har, for det første, det er ikke det jeg skal snakke om, men la meg bare si at jeg har akkurat kjøpt PlayStation 4. Ikke bare PlayStation 4, vel? Men PlayStation 4 Pro. Pro. Litt bakpå kanskje at jeg faktisk nå går over fra PlayStation 3 til 4. Ja. Men siden det er en podcast for dem som ikke spiller så mye, så tenker jeg det er innenfor. Ja, ja, ja. Men den har jeg fått spilt så lite på at jeg skal ikke snakke om det. Jeg skal snakke om Dishonored. Ja. Som jeg nå har spilt. Og det er vel fra Eneren? Ah, det var det, ja. Og bare sånn, siden toeren kom nå på, i går eller noe sånt.
Nei, ja, den kom den torsdag 11. Riktig. Og, men jeg fikk akkurat høre om det. Har testet det. Elsker det. Ja. Og eneren vel fra 2012 eller noe sånt, så er litt sånn... Ja. Ja, jeg ser på Simen at han har spilt det. Ja. For det leder jo meg inn rett i at jeg sitter jo og spiller Dishonored 2. Gjør du det? Ja. Ikke sant? Men kan vi bare ta en kjapp recap? Ja, hva altså, er Dishonored? Perfekt spill for meg, fordi jeg elsker førstepersonsspill. Mm. Dette er, jeg liker å kalle Hitman på starten av 1900-tallet, på en måte. Oh, ja. Altså sånn, du er... Det er en sånn steampunk-verden. Ja. Litt sånn fremtid, men egentlig fort. Ja, for det er litt sånn gamle dager, men liksom likevel litt sånn fremtid landskap. Ja. Du er en helt som blir anklaget for å ha drept liksom keiserinna, tror jeg, i den byen du bor i. Som ikke er riktig helt tatt. Du er en god fyr. Ja, ikke sant? Men det her leder deg ut. Ja, feilaktig, wrongfully accused. Oh. Så, making a murderer. Ja. Så det her leder deg ut på en, hvor du blir liksom helten til The Resistance, som skal kjempe mot de onde som har tatt over byen. Og du blir en hitman for dem som skal bare ta de onde og liksom fikse ting. Så du fær rundt med maske på deg, og ja, det handler om liksom, en del dreping, og så også liksom, å stjæle ting og fikse. Og, liksom. Men, kan det minne litt om Assassin's Creed på en måte? Ja, ja, nei, altså jeg vil si at det er en mer blanding av Deus Ex-spillene, i det at hvert problem har flere løsninger. Ja, sånn er. Og du kan altså, velge om du vil spille helt uten å drepe egentlig noen som helst, eller drepe alt og alle. Så det er moralske valg. Riktig. Og det er det her som gjør det til et så bra spill for meg, for jeg elsker sånne ting når det liksom ikke er sånn en vei. Du skal gå den veien, du skal drepe han og han for å nå det målet. Mm. Nei. Du kan løse det på hvilken måte du vil. Det er som de gode gamle Donald-pocketene. Ja. Du kunne liksom bla fram til 87, for å denne slutten, eller 26, så får du dette. Ja, det er riktig. Dishonored, har du spilt på PS4? Nei, på 3. Ja, fordi Dishonored kom jo i en sånn opphusset Definitive Edition til PS4 av de moderne konsolene. Gjør det det? Ja, det har kommet. Oh, ja. For kanskje et år siden. Ja. Så det er et sånt, det er et tips til de som ikke vil hoppe rett inn i Dishonored 2. Ja. For jeg lurer på om hvis jeg hadde hoppet rett inn i toeren, så hadde det... Så hadde vi skittent. Ja. Da tror jeg ikke hadde fått liksom, kanskje den nødvendige konteksten. Nei. Som man kanskje hadde trengt. Ja. Jeg er jo beskyldt for å være spoilerskimen. Jeg skal ikke si noe nå specifics. Må du hvertfall ikke gjøre det, nå sitter du. Men det jeg spilte, jeg fikk tid til å klemme inn en liten halv time i dag tidlig. I toeren. Og da hadde jeg en sånn epiphany. Faen, så gøy dette her er. Fordi man får jo sånne powers. Det får man ganske tidlig. Det gjør man også i toeren. For eksempel, kjennetegnspoweren er noe som heter blink. Det er at man kan hoppe liksom. Man får man kan hoppe kanskje 10 meter bort i lufta uten at noen ser deg. Så du kan jo hoppe bak noen, slice de opp, forsvinne. Men det jeg elsker med spillet er jo at du kan spille ferdig akkurat som du vil. Men den har en sånn kaosmeter. Hvis du dreper mange, så vil de sette inn flere vakter. Og de onde vil være slemmere mot befolkningen. Spillet veier seg opp, på en måte. Hvis du ikke dreper noen, men bare kveler de så de sovner. Altså, og det finnes jo alltid en fredelig løsning på de folkene man skal drepe også. Det er alltid en måte å... å kvitte seg med de uten å drepe dem. Ja. Da får du et mer positivt utgangspunkt ut av spillet. Så Stian, hvor mange slices of throats vil du gi i spillet av en million mulig? Jeg gir det 6 av 6 slices. Det er så bra, men det er så gøy. Så til neste gang jeg kommer, så skal jeg nok også ha spilt toeren. Da kan jeg snakke om det. Toeren er ofte best. Simen, nå har du jo allerede fortsatt. Jeg har spillet Dishonored om dagen. Jeg kan også nevne, jeg har jo ikke vært med på et par episoder. Det har vært sånn tre uker, tror jeg, siden jeg har vært sist. Jeg kan også si at jeg har spilt Civilization 6. Hva slags spill er det da? Det er jo et såkalt 4X-spill. Som er et strategispill hvor man kan vinne gjennom enten å ekspandere grensene sine, ta over de andres baser, vinne via kultur, vinne via forskning. Altså målet er å lede en sivilisasjon fra steinalderen, eller urtiden, inn i fremtiden. Spennende. Og det er et spill som
spiser tiden min. Jeg har spilt to fulle runder. Altså, jeg har rundet med den greske sivilisasjonen og med den sumeriske, tror jeg. Ja, så spilt I tre kvarter eller noe da? Nei, for å si det sånn. Jeg sjekket Steam-klokka mi. Ja. Og tenkte sånn, nei, fuck. Og jeg føler meg enda ikke sånn superflink I spillet heller. Kanskje jeg har spilt sånn 8 timer, 7 timer. Jeg har spilt 25 timer, det. Det var to komplette runder. Og det jo noe sånt med at min Iris, min fra Sandersen. Ja, rest in peace. Ja, rest in peace, hun ikke her. Av og til så sier hun sånn, skal du... Det har vi snakket om tidligere. Skal du spille mer nå? Og så føler jeg at jeg har jo ikke spilt. Nei. Men så ser jeg jo på klokka at... Ja, du har det. Jeg har det. Mm. Ok, så må jeg massere føttene hennes. Ja. Er det betalingen? Er det kjærlighetsbetalingen? Ja, hun elsker å bli massert. Ja, så hvis du masserer, så kan du sitte og spille samtidig. Ja, men det vanskelig, for jeg må spille. Det veldig vanskelig. Ja, okay, sånn, føttene hennes en kontroll. Ja, eller du får VR-oppgraderinger, så du kan VR-ere mens du bruker foten som kontroll. Så, du ga det jo allerede. Hva gir du de 25 timene? Var det verdt det? Det var så jævlig verdt det. Kosmetikk, hva skjedde I din, eller har du et spørsmål? Jeg må bare opp... fordi Civ 6 har jo fått litt sånn kritikk på grunn av bybyggingen, at de begynner å forsvinne vekk fra hva det en gang var. Synes du femmeren var bedre? Liker du sekseren best? Jeg synes faktisk at... nå har jeg også sikkert spilt 200 timer Civ 5. Ja. For det jo sånn spill, man kan spille sånn, man kan legge det fra seg et halvt år, så skal man spille en runde til. Mm. Ja. Jeg liker den nye bystrukturen. Det blir litt sånn teknisk å snakke om det, hva forskjellen Men jeg synes at byene blir mer forskjellige. Ja. I de foregående Civ, så blir alle byene litt like. Ja. Her de visuelt og funksjonelt forskjellige. Ja. Så man må planlegge, så første spill, altså gjennomspilling, så... Kødde jeg til, I andre var jeg bedre Og så kommer jeg sikkert til å være helt kønig I runde tre Kult Bra Kosmetikk, ja. Hva skjedde I din spillverden? Nei, jeg har prøvd noe som heter PlayStation VR Du har prøvd det, ja For første gang I mitt liv For du var jo ikke med da Nei, da dere var på House of Nerds Så var ikke jeg med å teste VR Nei. Men så besøkte jeg Arnstein, Wrestling Arnstein Rest in peace fortsatt Og han har jo kjøpt seg PlayStation VR Har du prøvd det, ja? Jeg har prøvd, ikke PlayStation, men jeg har prøvd HTC Vive Ja helt fantastisk Ja, det jo gøy, det jo gøy men har du prøvd det også, eller har du bare prøvd PlayStation? Jeg har bare prøvd PlayStation Fordi det jeg har hørt at PlayStation, at det litt forskjell på dem ja. Fordi HTC Vive, den merker på en måte hvor du går rundt I rommet og sånn ja. PlayStation på en måte, den merker ikke om du rører på kroppen Den merker bare hva du gjør med hodet på en måte Ja Så det litt forskjell på dem ha. Men jeg kan ikke nok om det til å liksom gjøre en evaluering sånn Gøy all verden Fortsett, ja jeg har jo vært veldig negativ Ja. Til VR og sagt at det her det ingen fremtid ja. Men fy faen så gøy det Ikke sant? Ja. Fy faen så gøy det Og så har jeg sagt at dette jo ikke noe man kan gjøre sammen Dette her noe man kan gjøre sammen Absolutt Hvordan kan man gjøre det sammen? Fordi har ikke jeg skjønt det har jo kommet det der Playroom VR ja. Har dere hørt om det? Ja som alle som minner liksom Mario Party-aktig ja. Greier Og der var det sånn, den med VR en katt. Den med VR-brillene en katt som gjemmer seg bak en gardin. Og når du flytter hodet fremover, så titter du frem fra gardina. Ja. Og de andre styrer noen sånne mus. Men med kontroll på skjermen. Ja, med kontroll på skjermen. Ja. Som driver og som blir spist hvis de beveger seg når katten titter frem. Så deres mål å samle ost på et gulv. Hva stopper katten fra ikke bare å titte frem hele tiden? Ja, da får han aldri spist musene, og så går tiden ut, tror jeg, så vinner musene, tror jeg det var. Han må spise musene bak teppet? Nei, når du titter frem. Ja. Men musene burde jo da bevege seg når katten borte. Ja, men hva det som stopper katten fra alltid... Altså, hvorfor titter ikke katten bare alltid ut? Jo, for da... kommer ikke musene frem? Da tror jeg musene vinner, bare, for da kan de bare stå stille. Ja. Okay. Og så ødelegger man leken jeg skjønner hva du sier Jeg husker jo min danske venn Torben Som hadde med seg Playstation opp Når han var på vinterferie her Og skulle være enten Huarang Eller han der Eddie Gordo Er det det heter? Ja, I Tekken 3 Og han skulle bare ligge og sånn der Og capoeira og slåss sånn, Kan det være den andre? Eller han spilte den der dumme professoren Som alltid falt og bare
Ja. Ja. Det, det er jo folk som bare vil vinne. Ja, og det er dritkjedelig. Sånne folk finnes jo. Ja, og de folka, de får ikke ha på seg VR-headsetet i det spillet, tenker jeg. Men det var flere morsomme greier der. Det var, den med VR-headsetet var Godzilla. Og så løper de andre foran og skal komme unna, mens det, han driver og bruker hodet til å slå ned bygninger og sånne ting. Og må dukke når de kaster ting på han, så må de gjøre sånn... Men prøvde du noe, noe som var på en måte sånn fysisk, altså sånn at du var oppe i lufta og sånn? For det er den sjukeste opplevelsen jeg har hatt med... Eller prøvde du den der Shark Tanken? Ja, Shark Tanken, og det prøvde jeg også. Men det føles mer ut som en demo. Ja. Litt sånn som det det kanskje hovedpoenget mitt her da. Jeg prøvde demoen til det nye Resident Evil-spillet. Gjorde du det? Hvor du sitter bundet fast i en fucking stol. Det kan du ikke gjøre. Vet du hva? Du må ikke gjøre det. Det var så jævlig. Ja, du må ikke finne på å gjøre det. Det endte med at... Har du ikke video av det? Jeg har en video av det. Kan vi legge det ut på Facebook? Som jeg kan legge ut. Den varer i 5 minutter. Men jeg kan røpe at jeg aldri har vært så redd i et spill noen gang. Og hvor jævlig det er når du får en kniv så nære ansiktet. Og så må man jo også investere i et godt headset. Ja. Fordi har du et halvt... Sånn, du kan jo ta propper i øra, men det er i hvert fall sånne spill, for da... Eller kanskje akkurat Resident Evil, så ville jeg kanskje hatt det. Ja. For da får du med deg litt omverden. Ja. Og det kan være litt behagelig. Jeg ser for meg bare at, å spille det i stua mi hvis jeg skulle kjøpe det. Da må jeg jo ha hunden min Rasmus i et annet rom, fordi tenk deg så fucka å sitte der og spille så kort sånn. Kommer han opp her? Dø, zombiehund! Han skjønner jo ikke at jeg er fastbundet i... Men jeg tenker også at den opplevelsen av å se andre oppleve ting, det var jo den når vi prøvde på House of Nerds, så synes jeg det er en sosial greie i at det er gøy å se... Se på andre, bli redde og se... For vi kan følge med på skjermen og se, å herregud, nå kommer han inn, sier det. Så, er det, så får man liksom dele den... Ja, det er jo det er noe sånn, nesten sånn performativt rensende med å se andre føle noe. Det er jo derfor vi ser film og går i teater. Og, altså, vi har lyst til å dele noe med andre. Her sånn, å herregud, du ble redd. Og så kan vi snakke, herregud, en zombie kommer rett i fjeset mitt. Ja, jeg er verdt det. Men, zombie kommer rett i fjeset mitt. men Nemesis Prestus, tror du kommer til å bli god i VR? Selvfølgelig. All right. Challenge accepted. Hvis det er noen undertone av det der. Ja, det er det. Kan jeg bare få slengt på en anbefaling? Det er egentlig ikke PlayStation VR da, men What's the Vibe som jeg har prøvd. Hvis du har høydeskrekk, som jeg har, prøv Windlands, hvor du er en slags Spider-Man, og du skyter ut sånne sånne strikk på en måte, og du skal svinge deg liksom fra. Og det hjelper ikke at du står på bakken. Du mister all følelse av tyngdekraft og alt. Det er sånn at jeg har begynt å utvikle. Jeg finner ut nå at jeg tror jeg har høydeskrekk. Ja. Jeg har aldri hatt det, eller jeg har kanskje hatt det, men jeg kan huske at jeg har følt det sånn, her følte jeg meg litt rar hvis jeg er på veldig høye. Men jeg tror jeg skjønte det når jeg var på høyeste bygning i Bangkok for et år siden cirka. Da sto jeg, så tittet jeg ned, så det var glassheis vi gikk opp. Ja. Og jeg hadde underveis bare sånn, så bare, i helvete. Da ble det vondt etter hvert. Jeg synes det blir bare mer og mer ubehagelig. Jeg kjenner meg. Når vi kom opp, så var jeg sånn, jeg har lyst til å stå i midten av bygget. Ja. Og det har jeg aldri vært på før. Men det kommer etter hvert. Ja, med alderen. Jeg har også aldri blitt faktisk litt redd for å fly. Jeg har aldri vært redd for å fly. Men man får sånn, hva faen, jeg er... Mange kilometer opp i lufta. Ja, du kan ikke begynne å tenke for mye. I et lite... Ok. Man får sånne små drypp av sånn, fuck, det er helt sykt. Ja. Men da tenker jeg, det er litt verre når du står på en balkong i 10. etasje, enn å sitte på fly, for da tenker du sånn, jeg har muligheten til å hoppe over her. Jeg må få sånne fucka tanker. Jeg kan hoppe over her nå. Eller man kjører bil på motorveien. Sånn. Ja. Hva med svingene? Nei, jeg kan bare... Men det er jævlig, det synes jeg også er veldig rart at man, en ting er, hvis det er et lite gjære, så kan man liksom tenke at jeg kan bare hoppe over. Men det rare er, når de først har prøvd å sikre det med liksom pigg, tråd og ting og tang, så går jeg fortsatt rundt og leter sånn der. Jeg tror ikke den pigtråden er nok sikret. Nei. Hvis jeg vil, så kan jeg gå imellom her sånn. Så man leter etter muligheter til å ta livet sitt. Da. Det synes jeg er rart. Men, Stian, kosmetikk, guli, så VR, kommer du til å kjøpe det? Ikke i første omgang, tror jeg. Det er dyrt da. Ja, det er litt dyrt. Og så tenker 4-7. Jeg ja, er det ikke det? Og så dyrt, føler jeg ikke at det er nok tilbud som konsumer enda. Rent spillmessig. Jeg er enig, det kommer til å bli masse av det. Tom Styve, en god venn som ikke er rest in peace. Han er jo som mye vi alle kjenner. Mye rest in peace, ikke? Ja, men sånn var det. Snikskyt, vi har mange venner. Ja. Han bor på Hamar og har kjøpt seg VR og Tesla. Men han sier han elsker VR da.
Han sitter jo der og fastlåst på innlandet. Så han koser seg maks med okay. å kunne oppleve ting. Så til alle dere som bor på innlandet. Det er PlayStation vi er for der. Han anbefaler da, veldig i hvert fall. Selv kan jeg si, om, skal jeg si at jeg har det største marsjede i min spil i verden, er at jeg skulle ta opp en liten film her på telefonen min i forrige års. Og da merket jeg, jeg har ikke mer plass. Jeg gikk inn og sletta Pokemon Go. Ja. Okay. Jeg sletta, og det er jeg angrer på, så det kommer jeg til å ta rett inn igjen. Jeg sletta Hearthstone, men det bare fordi det tar så mye plass. Men spiller du det på telefonen noen gang? Ja, jeg gjør det innimellom. Gjør du det? Ja. Hvis jeg sitter gjerne på, hvis jeg sitter på fremkomstmidler. Det er veldig fint T-banespill, synes jeg. Ja, det er helt nydelig å liksom ta en runde. Men jeg har ikke, akkurat nå har jeg ikke spilt det på så lenge. Men så i det jeg sletter det, så hva faen, jeg har ikke lyst til å slette det. Ja, kommer snart ny expansion, vet du. Ja. Muligheten til å bruke, muligheten for at jeg skal da bruke rundt 4000 kroner totalt har jeg brukt. Men så fant jeg nå, det er en typ en halvtime siden, eller litt mer er det vel, en time før vi begynte podcasten. Så fant jeg plutselig på App Store Mob Wars. Høres ut som pay to win galskap. Ja, det kan det vel være etter hvert. Age of Mob Wars. Back in the days så var jo det et sånt Windows-spill liksom, hvor du bare kunne velge en karakter. Du valgte noen karakterer, så hvor stor sannsynlighet for at de klarte å gjøre det oppdraget de skulle gjøre. Altså noen kunne du liksom velge mellom 5 stykk du hadde i gjengen din, altså etter hvert kunne du oppgradere og få flinkere folk. Han ene var liksom klønete og sløv, men Andreas Sønsland, ja, men ganske sterk, så sannsynligvis for at han fikk til jobben var ganske liten hvis det var liksom måtte tenke, så sto det en jobbeskrivelse hva jobben var. Ja. Veldig enkelt, ikke noe avansert da. Så valgte du en av de, og så dro de på jobb. Så gikk det 3 sekunder, kom de tilbake, og så var det enten suksess eller failed. Og da hadde du mistet en mann eller fått en mann, så bygde du deg oppover. Hvorfor er dette satt i et mafiasetting? Det høres som Nav Wars. Ja, det er jo sånn de har gjort i Assassin's Creed. Ja. De har jo sånne minispill. Assassin's ut, ja, ikke sant? Ut, og man kunne gjøre det i der pirat Assassin's Creed, så sendte man båter ut. Ja, pirat. Så nå har jeg lastet ned da, en ny versjon. Jeg vet ikke helt, jeg har ikke fått spilt den da, men jeg gleder meg til å prøve det. For jeg laster den nettopp ned, men jeg håper ikke at det er for oppgradert. Det er som de gamle CM, hvis noen spilte. Nei, jo, CM, ja. Championship Manager. Takk skal du ha. Jeg elsket det i 94. Ja. Da det var liksom, kjøp, sett opp, spill, gi deg en klapp på skulderen, that's it. Ja. Så bare opp til 2001 så var det jo ekstra, du måtte ha på samtaler, og du måtte gi de positiv feedback eller negativ feedback. Og så ble det sånn, og nå er det jo som å lede et lag i virkeligheten. Så det tar jo all tid i hele verden. Simulatorer var mye bedre. Men apropos, altså, du er jo fotballidiot. Ja, takk vel. Men du, altså, hvertfall, du elsker FIFA. Ja, men jeg er langt med fotballidiot enn noen av dere, vil jeg tro. Ja, ja. Men har ikke det nye fotballmanager kommet? Jo, men jeg kan ikke begynne, kan ikke. Nei, for da, det er toffe mye tid. Nei, jeg sluttet med det for en del år siden. Jeg kan ikke gjøre det. Okay. Må jeg bare, nei, for det, ja, for det er liksom, det føler jeg er der hvor jenter har The Sims, har gutter fotballmanager. Ja. Altså i tillegg til at gutter kanskje spiller generelt mer spill, men så er det sånn, det er et sånt spill som gutter som ikke engang spiller, egentlig spiller. Ja. Altså sånn som at Sims er sånn, 40 000 jenter spiller hver eneste dag. Ja. Bare 40 000 da, ikke mer. Men så begynner jeg jo sakte men sikkert å glede meg ekstremt til jula, juletider, hvor vi kan bakke kaker og ja, kose meg rundt deg. Ja, med familien og spise ribba, jeg skal få spilt, jeg gleder meg til å få spilt den der i jula. Det skal bli godt. Ja, for jula er en spilletid for deg. Ja, det skal bli det i år, for jeg har min familie i Norge skal til Finland, og jeg skal være mye alene med dama da, med Frost Andersen. Ja. Men det er greit for Frost Andersen at du bruker jula på litt spilling. Ja, her jeg sender henne ut. Ikke sant? Hun kan bygge snømenn og ikke sant? Ja, perfekt. God julebok. Julebok. samle litt matauk. Ja. Ja. Men vi skal gå videre. Vi skal da snakke om dette her spill på TV-en. TV på spill. Yeah. Så hva sier vi, Prestus? Nei, vi sier vel kjør Jignet. Det er det vi gjør. Samspill. Bojaka, bojaka. 619. Bojaka, bojaka. Rey Mysterio. Håvard Grissom Antonsen, håper du sitter her ute og hører på et eller annet sted. Vi skal da snakke om spill på TV, og så videre, og så videre. Og du er her i jubileumsepisoden vår, episode 50, og hei til alle som ser på YouTube, forresten. Ja, og til alle som hører på, vi har jo ikke sagt hei til dere. Vi hadde litt sånn cold open i dag. Ja? Sånn SNL-ting, hvor vi bare startet medias res.
Ja. Boom. Fanget dere. Her en liten overraskelse, så jeg, den telefonen min ringer jo støtt og stadig. Halla Mikkel. Halla Bals. Halla. Nå du live på live on tape. Ja, ikke sant, det podcast på gang fortsatt, veldig bra. Ja. Bra, jeg skulle bare ringe og si at jeg har nettopp fått early beta access til et nytt PlayStation-spill som heter, hva heter Steep, tror jeg det heter, som sånn har du skispill. Det? Oi, har du fått det? Så det skal jeg teste, så har jeg tre signet og mail om at jeg har fått tre koder til, så kan jeg gi noen venner, så jeg lurer på, det tre gjerne kan man smake inn på noe early access beta? Ja, vi sitter fire stykker rasser her, men det ett som litt større enn de andre, så jeg tror ikke han skal få noe beta. Åh, sånn jo da. Nei, altså, det får krangle om hvem som skal få det. Jeg ville bare høre om dere var gira. Jeg veldig gira. Ja. Kosmetikkongen veldig gira. Men hvorfor har du fått beta access? Kjendis. Ja, er det kjendisgreia? Hey guys, I want to have early access to beta Steep game. Og fikk jeg det. Ah, ja, ok. Ok, jeg vil begynne å lure litt sånn, noen bare svarer. Så svarte jeg på mailen, og så fikk jeg det. Ja, ja. Rått. Så deilig. Så det var det du ringte bare for å si det? Ja, altså, sannheten det ringte for å gjøre når vi har fortsatt spilt inn, men jeg tenkte, for lytteren sin del, så det ikke noe gøy å høre på meg snakke om private ting med dere gutta vår. Du kan jo si hvorfor du ikke her, da. Jeg spiste middag med morfaren til kjæresten min. Ja. Woo! Ja. Var det hyggelig måltid? Var det hyggelig måltid? Jeg var en morfar. Hva sa du? Hva laget han? Det var noe lammeskank, tror jeg det heter. Lammeskank. Ja. Lammeskank. Alright, alright. Men takk for beta-ting, og så hva snakkes vi da? Hallo. Ja, okay. Ja, det var jo Mikkel. Så det digg. Hvilket spill det han snakker om? Steep? Steep, det et nytt sånn ekstremsportsspill fra Ubisoft. Ja, som helt åpent. Som sånn, du kan velge liksom å plassere deg på et fjelltopp, og så bare kjører du ned der. Det helt åpent. Eller fjelltopp, wingsuit derfra. Ja, det bare wingsuit? Det wingsuit, ski, snowboard. Jeg håper at det er litt som SSX3, når man, man kunne kjøre fra toppen av fjellet ned, og det tok deg 40 minutter eller noe. Ja, sånn er det visst. Det er en enorm åpen verden. Og så er det er veldig fokus på dele, som jeg blir litt sånn, det er veldig koselig. Men perfekt for Mikkel da. Mikkel jo veldig glad i å dele. Ja, det sant. Altså No Man's Sky, bare med sportsutstyr oppe på jorda. Ja, og brenn i helvete. Ja. Men fint du tok ordet, Prestus, fordi du har jo vært med et program på NRK Super, som heter... Det heter Superia. Eller het da. Ja. Og nå kommer jo da, har TV Norge lansert at de skal komme med et nytt program, som heter Stian. Lost in Time. Ja, som basically kanskje noe av det samme. Kan ikke du fylle oss litt inn på dette? La meg starte med å si, velkommen etter TV Norge. Men vi lagde et barneprogram i 2009, som heter Superia. Syv år siden da. Syv år siden, som jeg var programleder for, som var et... forsøk på liksom det å merge spill og internett og TV samtidig. Som var på en måte, det var i utgangspunktet et spill som vi lagde et TV-program om, hvor jeg på en måte bodde inne i det spillet. Ja. Og på en måte utforsket ting. Det var liksom, det var en sånn verden man kunne utforske. Du kunne spille små spill inne der, du kunne fighte mot noen sånne antagonister som var sånne krokodille-karakterer. Og sånn. NRKs. Og så var det liksom også sånn at man kunne interagere med meg på en måte da. Dem som spilte der hjemme kunne lage ting og sende inn tegninger, og de kunne lage musikk og liksom forskjellig sånn som kom inn til meg, så kunne jeg vise det frem på TV. Og det var barne-TV-delen av det. Her er Jonas tegnet. Ja, for det var liksom sånn, ok, det er spennende, vi spiller og sånn, men du kan også lage noe, og du kan være kreativ, og du kan lære. Så kan vi jo si for de som ikke henger med at du har jo vært programleder og jobbet i NRK Super lenge. Ja, det er riktig. Så det er ikke tilfeldig at du plutselig var der. Nei, jeg har vært i NRK, og så var jeg barne-TV, og så har du vært sånn supernytt. Ja, supernytt. Og så har du hatt laget jenter. Det er riktig. Jenter er skam for 11-åringer på en måte. Ja. 11-åringer som blir uvenner og kysser. Ja, det er ikke Gossip Girl for 11-åringer. Ja, på en måte. Men i hvert fall greia med det Superia da, var at det funket som bare det. Ja. Det funket dritbra liksom. Kidsa klikka, fordi det å liksom, for dem så føltes det som om dem var med i programmet selv, bare fordi de spilte det samme spillet, og det var ikke live eller noe sånt, det var ikke noe, vi faket og alt da, liksom sånn,
Det var ikke noe sånt det gikk interaktivt, men dem følte det likevel. Ja. Så det var ikke interaktivt? Nei, det bare følte sånn. Fordi vi hadde at de kunne på en måte få respons fra meg da, hvis de sendte noen ting inn så kunne jeg vise det frem på TV og, ja, ikke sant? Og at vi så de samme tingene ja. Og det var så interessant at liksom, selv om vi tapet det en uke før så føltes det for dem som om det skjedde samtidig. Ja, ikke sant? Men hvorfor, hvor lenge gikk det? Et år. Hvorfor stoppet det? Det får du spørre ledelsen i NRK Superrom. Ja, for det var ingen som hadde lyst til at det skulle slutte. Nei. Det var det ikke han roboten din Kim som satt seg på bakbeina? Stemmer, han ble så vrang og han gikk det til Norge. Internvits der. Men hva er det, TV-Norge skal lage? Just in time, må man si. Just in time? Ja. Ja, etter hva jeg skjønner så skal det være et sånn sammensmelting av spill og TV. Det skal være de filmene på en green screen, altså grønnskjerm, og for det som da kommer fra 1700-tallet, så er jo det man gjør for å få ut spesialeffekter inn i film. Man fjerner den grønne fargen, og så kan man putte andre ting. Husk å ikke ha på noe grønt når du står foran. Og det eneste vi har sett fra det nå langt, er vel kulturministeren som har prøvet å sitte i en sånn grønn vogn, og plutselig havner i en bil da, på TV-skjermen. Ja. Og så er det jo, sånn jeg har forstått det da, så skal det være mulig å liksom styre disse greiene, og så kommer det på skjermen. Litt sånn VR-aktig. Ja, men, sånn som Hugo i sin tid var. Men hvordan opplever de som, jeg har ikke helt skjønt hvordan selve deltakerne skal leve seg inn i det. Fordi hvis de bare sitter i en grønn vogn, så er det sånn, å nei, jeg må, dukk. Nei, jeg er veldig spent på hvordan de skal løse det, jeg også. Men jeg synes jo det er veldig spennende det konseptet med å blande spill og TV. Ja, det er gøy. Og det, som du sa, man husker jo best Hugo. Det var jo sånn der, den store drømmen å komme igjennom på Hugo. Ja, og sitte og taste 4-6, 4-6, 5. Og det var jo så lang delay at ingenting funket. Tenk så mange som da, millionvis av seere, i hvert fall en million seere, på den tiden hvor det var få kanaler, som benker seg ned for å se på da et program, men et segment av det programmet er en eller annen fyr fra, la oss si, Odda da, som har ringt inn, kommer igjennom, og sier sånn, ja, da er jeg klar til å spille, som er her dialekten på Odda, som vi alle vet. Ved Odda. Og så er det sånn, ok, da er det bare å trykke, og sånn, ok, takk skal du ha, og så er det litt sånn, og så hører hun, som du sa, og så ser du på det i 2 minutter, og så er det bare feil. Nei. Hva var det man kunne vinne? Hva vant man? Hva er det som vinner Hugo? Var det en NRK-kopp? Du hørte så godt, du hadde han programlederen inne. Hva er det man kunne vinne? Jeg husker, jeg ser ikke for meg at det var noe mer enn t-skjorte-style altså. Sånn er det hvis det er NRK, ja, så var det t-skjorte og NRK-kopp? Ja, tannet-kopp. Men er det noen av dere som noen gang kjøpte Hugo hjemmespillet? Jeg har spilt det hjemme, husker jeg. Jeg har også gjort det. Og det var jo ikke så gøy. Nei, det gikk fort over den. Det er jo Crash Bandicoot som tok over. Da kunne du flytte deg raskere til høyre og venstre. Men jeg tror det var litt sånn entusiasme. Da var bare sånn at man følte litt at man var på TV i 2 minutter. Og så var sånn, det var ikke så. Jeg så det i Finland. Så kom jo alle disse her natt-TV-greiene. Kom mye før, altså i Norge, Mestiri og Zonen og sånt. Ja, Zonen, og så kan du spille Jack. Nei, roulette og sånt. Ja, du kunne spille veldig mange forskjellige ting. Og der kunne du også da, du startet for lenge siden, kunne spille litt av hvert sånn, alt fra kryssord til sudoku, til i starten så kunne du selvfølgelig ringe og skulle gjette på svar. Det blir jo en annen måte, det er jo veldig mange ting som har gjort det. Men de hadde jo også på noen av de her litt sånn sidekanalene, så hadde de litt mer lettkledde, enten damer eller menn, som oftest damer, som da sto i kanskje en bikini og noe sånn hula-skjørt, og så sto de sånn, det var animert i en strand bak dem, og en volleyball nett. Og når som helst så kunne publikum da, eller de som så på, sende inn, for la oss si 15 kroner da. Ja, for det var det sånn, kostet. Ja, noe kostet sånt. Kostet 15 spenn å sende. Så sendte hun sånn, nå. Og da kom det en volleyball mot henne på skjermen. Altså sånn, ikke en fysisk, men animert. Som hun da måtte hoppe og smashe. Hvis ikke, så fikk den personen poeng. Og kom hun til et visst antall høyt poeng. Så måtte hun ta seg et plagg. Men uavhengig av det, så klarte hun ikke. Så fikk man jo se henne hoppe og bounce. Og det er jo det grunnen til at Baywatch i sin tid gikk i slow motion. Men dette er bare sånn, camshows. Ja, dette er jo egentlig, det er jo softcore. Men det er hva da, camshows? Hva er det for noe? Man kan jo kjøpe sånne, har jeg hørt,
Nei, seriøst, jeg har faktisk ikke gjort det. Helt sånn seriøst. Jeg har en respektert jobb. Jeg kan ikke, jeg har ikke gjort det her, men jeg vet hva det er. Ja. Og det er at man kan kjøpe sånne coins. Jeg har en respektert jobb. Det liker jeg. Jeg er en av samfunnets støtter. Jeg er lærer, mann. Ja, ja, ja. Men hva er det for noe du som ikke har... Altså, man kan kjøpe sånne digitale coins, og så kan man gi til de cam-folka. Hvem er cam-folka? Hvem er det, altså, det er sånne 20 gamle jenter da, som... Eller menn. Eller par. Ikke som jeg vet. Ikke at jeg vet. Ja, men også kan man liksom gi sånn, ding, og så sier de sånn, thank you. Ja. Altså, men for å bringe det tilbake igjen til... Men de tar ikke, men de tar ikke bare av seg et plagg. Gjør ikke de mer, disse camgirls? Tror dere at noen gang har blitt litt sånn ruinert, altså sånn luksusfellen-style, av å gi for mange penger til sånne mesterlige ting? Okay. Det finnes, hvor mange milliarder mennesker finnes det? Ja. Sju? Hvor fucka kan du bli av å liksom nei faen, jeg bare startet med at jeg sendte en melding og så fikk jeg respons og så bare sånn jeg skal sette en luksusfellen-episoden ja. Ok, hvor mye penger bruker du på mat? Nei, ikke så mye. Hvor mye penger bruker du på alkohol og bil? Ikke så mye. Hvor mye penger bruker du på virtuell nettporno? Jeg har forbrukslån på 700 millioner. Og selvfølgelig er han fra sånn Midt-Norge. Ja, ja. Men bare, kan vi bare spole tilbake til Mest TV? Ja. Så rart det var. 15 kroner for å sende meg. Altså, husker du hvem som startet Mest TV? Han som var helt vokalisten i Infinity. Åja. Trond? Nei, ja, ja, fordi han, altså, han var i hvert fall en av de pågangsdriverne. Og han som var programleder er dritig. Jeg husker at jeg i en kort tid datet en av de mest TV-programmene. Stemmer det? Ja. Hvem var det? Margrethe, ja. Margrethe. Men det rare at jeg husker Kan jeg sjekke? Sjekk. Jeg husker hun ene. Nå husker jeg ikke. Hun begynte på mest. For de som ikke vet hva Mest TV eller Zonen er, det var TV som gikk på nattestid. Live, evig podcast. Filmet podcast. Margrethe, ja. Jeg husker en, og det er Line. Hun, ja. Line, hun, blond dame, Line, som prøvde med å legge seg på kveldstid. Så skrudde jeg på TV for å sovne. Og da var alltid Line der. Så Line har vært en stor del av mitt nattliv. Men shout out til Margrethe, ja. Hvis hun hører sikkert ikke på. Og det var vel bare en 3 ukers tid før hun fant ut at hun ikke var interessert i meg. Men vet du hva? Jeg får lov til det, så fuck off. Du har bikkje og andre. Ja, bikkje og peis, ja, så ha det bra. Men for å ta oss tilbake igjen, og for å runde straks på det segmentet her, så er det jo da TV, å spille hjemmefra på TV-en og lage TV program av det da. Er noe gøy fortsatt, tror vi det? Ja, og jeg tror at det vil komme mer av det. Og jeg vet vi har snakket, eller jeg har ikke vært der, men dere har snakket om Westworld. Ja. Altså, Westworld er jo et TV-program som bruker spill-lingo, spill-begreper inn i den virkelige verden. Ja. Pokémon Go, selv om det er jo et mobilspill, ja, så er jo også det et sånt spill som finnes i den virkelige verden. Ja. Altså, hvis vi skal nerde oss til å snakke litt akademisk engelsk, så snakker vi om det som heter pervasive games. Mm. Altså spill som liksom som maler ut i den virkelige verden. Så jeg tror at suksessen til Pokémon Go, og forhåpentlig så kanskje suksessen til Lost in Time, vil bare drive på at vi kan få mer og mer sånne gamification, altså spillifisering av hverdagen og av underholdningen vår. Ja. Fordi så fort noe står på spill, så blir det jo interessant. Ja. Og det er et ordspill. Ja. Der. Ja. Og så tenker jeg også at vi ser jo mer og mer at e-sport også blir mer og mer populært, ja. Og jeg tenker at det er jo like naturlig som at det blir mindre og mindre fotball, vanlig fotball på TV, kanskje litt mer og mer StarCraft. Så blir det kanskje det samme med TV, annen TV-underholdning da, at man kan blande det litt. Ja. Jeg har en kompis på Instagram som jeg var litt sånn perifer kompis med oppe i Trøndelag, den største der. Og jeg så på hans Instagram at han hadde nettopp 3-4 kompiser hos seg som satt og så på Heroes of the Storm. Ja. De hadde vært en annen turnering. Ja. Mm. Så da hadde de samlet seg for å se på det. Og jeg tenker at, e-sport er kommet for å bli. Ja, ja, og det er sagt, men sikkert så tar det over verden. Ja. Det gjør det. Fy faen. Alright, så da er konklusjonen er at det er kommet for å bli. Og, ja. Og det er spennende, og det, så det også skjer. Ja, det kommer sannsynligvis til å bli bedre, tenker jeg. Ja. Altså, men hva er spørsmålet, Presus? Så skal du gjøre den jobben på TV Norge?
Nei, det var sånn det var. Du ikke så god på de greiene der. Nei. Sånn var det. Fikk ikke den jobben da. Da skal vi jo straks runde av podcasten. Men vi skal jo selvfølgelig avslutte med en liten runde midtspill. Og ikke bare et virksomhet midtspill. Jeg tror vi skal kjøre en til hyllestid at du har spilt VR, Stian. Yeah. Og fordi vi nå har vært inne på spill på TV, som også blir VR-linka. Vi skal kjøre et mitt VR-spill. Hva sier vi, Stian? Kjør Jingnet. Samspill. Så da skal vi altså ha en runde med mitt VR-spill. Det foregår på den måten at jeg sier navn til en av dere, sier en eller flere bokstaver. Disse bokstavene begynner du å pitche improvisert inn, sier titelen på et VR-spill. Ja. Så kommer du og sier hva det VR-spillet handler om, kanskje hvor det går. Og så når det ferdig, så sier vi fellesskap mitt VR-spill, jeg peker på en ny, og sånn går det. All right? Den er god. Så, mitt VR-spill! Simen Arr. Arkens svøpe. Du er Noah i arken, og så må du gå og sjekke at alle dyr må gå rundt og sjekke alle dyrene, at de har det bra. Og så må du passe på at de har nok mat og vann, for hvis de ikke har det, så dør de ut. Og da kommer Guds svøpe ned på deg og sier, du har tapt. Mitt VR-spill! Stian. Ja. Rød topp. Er det en Mikkel Niva-simulator? Ja, det er en Mikkel Niva-simulator hvor du spiller kjendis Mikkel Niva som skal prøve å programlede så mange program som mulig i løpet av en gitt tidsperiode. Du velger selv, det er sånn, du må liksom velge, du har sånn fire replikker å velge mellom, og du må si det riktige for å komme videre for å få publikums anerkjennelse. Mitt VR-spill! Stian, gulli altså. Where is my vagina? Where is my vajayjay? Som er et forferdelig mannsjovinistisk spill der man våkner opp i en veldig rotete leilighet, og så skal man finne dama som man pulte på kvelden før. Where is my vajayjay? Det kan jo også være et sånt opplæringsspill, altså sånn jeg husker når vi hadde, jeg synes det var litt sånn rart å høre at jentene fikk Når vi var sånn 13-14 år, så skulle man bli kjent med kroppen sin, ikke sant? Ja, de fikk et speil! Ja, de fikk ikke sitte med speil. Ja, ja. Men kanskje man bare kunne tatt et bilde, lastet det opp i VR, og så kan man sånn, i stedet for å sitte med det speilet og huke over. Oh, there is my VJJ! Mitt VR-spill! Olli, hun der skal få døng! Et VR-spill, hvor du går tusler rundt overraskende nok på innlandet. Men du kommer fra Nord-Norge, og så går du ned der med en mentalitet om at alle her misliker meg. Og så går du bare rundt, og akkurat som når du kommer inn i fengsel, så må du tidlig sette deg på plass. Så du har langt hår, og hver gang du tilter hodet til venstre, så vifter det håret ditt, og så vifter du tilbake, og så veiver du på hodet bakover. Ja, da roper du, hodet skal få deng! Og så setter du deg selv på kartet. Det ingen som tør å kødde med deg. Så målet er at du hele tiden må holde deg nede på dengbarometret. Ja. Mitt VR-spill! Prestus, ja. Grusomme Gabriel, du er en engel som har kommet til jorda for å drepe så mange som mulig. Og du har kun bue å skyte med. Ikke bil? Ikke bil. Du må slå med buen. Okay. Mitt VR-spill! Ja, bra. Da er vi ferdig. Bare hyggelig EA og Activision. Bare å stjele. Bare å stjele. Ja, ja, ja. Du, tusen takk for at du kom. Rassøl og venn, Prestus. Hyggelig å være her. Ikke minst Nemesis. Ja. Jeg håper at vi får tatt oss en økt i løpet av jula med hva det måtte være. Veldig gjerne. Nå har jeg PS4, så nå er jeg med i gjengen. Ja, PS4 Pro har han. Og Olli, du har jo ikke Pro, så sant, så jeg får si litt for Pro. Takk for jubileumsepisoden. Det har vært Stian Gulli. Forvirrende nok, så har det vært en annen Stian, men det har vært Presthus, Nemesis. Og takk for alle de hyggelige meldingene gjennom uka som savnet oss. Ja, det har vært veldig mange. Pris på det, at det er sånn, faen hvor er du? Ja. Og takk til deg, Simen. Takk til meg selv. Og så en liten oppfordring til de som hører på eller ser på. Når dere hører på da, på iTunes, nå som det nærmer seg jul. For da er det jo hyggelig at, tenk til alle de som sitter rundt i det ganske land og ikke vet at samspill finnes. Ja. Så gi oss en rating utifra hva du mener. Ja. Og kan godt være positivt og negativt. Ja. All rating er rating. Det sier noe. Jeg sier som, sånn. Sier som Kong Harald god jul. Nei. All rating er god rating. Så det hadde vi satt pris på. Ja.
Absolutt. Ja, noen som vil avslutte med å si noe fint, Prestus? Sjekk ut Superia i nett-tv på NRK. Ja, fordi kan man fortsatt tenke at det skjer live, siden det så godt produsert? Ja, hvis du bruker fantasien, så kan det. Åh, fantasi! Samspill.